Excalibur her, og dette hvordan man tar meteren for å være helt trygg. Så dette måten å gjøre det på. Eller det med hjerte og kjærlighet? Roger, King of Kings. Jeg født I Sandefjord, og jeg vokste opp på Rosta, og der hadde vi en flott garasje, hvor vi hadde kinovisning, Disney-filmer, til folk, til barn. Jeg var 5 år den gangen, og sammen med min storesøster som var 8. Og jeg vokste opp I et norsk artisthjem, hvor min søster ble barnestjerne over natten, og en av de største I Skandinavia. Jeg opplevde da å vokse opp I et hjem med vold og alkoholisme, psykisk terror, fryktinngytende tung oppvekst, hvor jeg lærte opp til å beskytte min mor, søster og hjelpe min far. Dette ble jeg da utbrent av, og som jeg vil fortelle dere litt om, jeg hadde jo også en stor suksess som innsalg av damekonfeksjon, hvor jeg reiste rundt over 200 kunder. Og ble utbrent I den rollen, forfattet to, vi hadde OL på Lillehammer I 1994, jeg var 29,5 år gammel, jeg forfattet 2000 sider på 4 måneder, og etter det fikk jeg et kall tilbake til et tidligere liv som Jesus. Og siden det så har jeg forfattet 8 bøker, har en egen fredsorganisasjon, Pilkos Vekst, og jeg kommer også med et fantastisk gratis kurs, som du skal få gleden av, og for å kunne få til forandringer I livet ditt. Det en helt genialt kurs som kommer straks. Men nå vil jeg fortelle deg noe ordentlig spennende om selve prosessen I livet. Og det handler om Saturn, denne giganten av en planet. Den bruker 29,5 år rundt altså da, ikke sant, planetene går rundt sola. Og det første runde. Den første runden din fra null, du kommer ut perleporten, perlen og porten, ut av en mor, ikke sant, skjønner den nå. Og så starter vi reisen, og da ser du altså at den første runden bygd mye på andres forventninger, den bygd mye på hva foreldre, lærere, den kulturen, det du vokser opp I. Og så kommer Saturn tilbake igjen 29,5 år senere, da ser du nakent inn I sjelen din og påbegynner runde nummer 2. Og da skal du prøve å snu minus til pluss. Da ser du egentlig når det 29,5, så ser du inn I fødselen din igjen, og da ser du kjernen. Og det var det som skjedde med meg, jeg var 29,5 og 30 år, og plutselig måtte ta et oppgjør og tømme ut alt, og vant hele meg selv, tømme ut alt av vanskeligheter, skrive, forfatte 2000 sider på 4 måneder, og da nakent og ærlig tørre å gå inn I det jeg har oppdaget I meg selv. For du oppdager ting innenfra I deg selv hele tiden. Genialt, svaret inni deg. Ja, Guds rike inni deg og får dine øyne. Så vit det at runde 2 påbegynner du 29,5, så fra 29 til 59, det runde 2. Her skal du modne deg selv mye, her skal du gjennom mange erfaringer, du gjenopplever barndommen din igjen fra 29,5 til 59. Jeg skal prøve å snu minus til pluss og bli en bedre mor, bedre far, prøve å løse tingene riktig, og mestre alt det som programmert feil I runde 1. For veldig mye av det var bygd på andres forventninger, fasade, ære, pidestall, og det må du på en eller annen måte komme deg ut av, og etablere nye tanker, reaksjoner og handlingsmønstre, og det runde nummer 2 genialt til. Derfor ser du for eksempel når en 45 år, så han faktisk 15,5 år I sin andre runde. Tenk det! Hvilket perspektiv! Og når du 50, så du også 20 år I din andre runde. Tenk deg perspektivet. Du står der du gjorde når du 20. Men med all den erfaringen når du 50, med all det nettverket og alt det du da vet om deg selv. Og livet jo en repetisjonsøvelse. Så for at du skal se og avdekke sannheten, det den som jobber for å komme fram hele tiden. Og bare det som bygd på stein vil vare, alt som bygd på sand vil falle. Og der det mye å lære I runde 2. Der skal du modnes, der skal du bli dyktigere med deg selv til å mestre situasjoner. Du velger også dine kamper, du velger hva som riktig for deg å bruke din energi på. Og I all hovedsak så det der du endrer livet ditt. Så kommer du til runde 3, det fra 59 til 88,5, tenk det.
59-58 år, han skal ikke pumpe eldre full av piller. Nei, det en sjel og mange liv. Så denne sjelen skal fortsette å utvikle seg, melde seg på kurs, ha samtaler, nærhet. Alt dette skal bli en helt ny form for forståelse for eldre mennesker. Vi likeverdige alle sammen, uansett alder, uansett hvor vi på kloden. Så de eldre også en ressurs fra 59 til 88-88 igjen en repetisjon fra barndommene. 29, runde 1. Du ser da nakent inn. 59 det samme som 0. 29,5, 59. Dermed starter du runde nummer 3. Igjen som et barn fra 59 til, ikke sant, til 70. Da gjenopplever du barndommen din igjen. Og det ser du jo veldig mange eldre blir veldig opptatt av barndommen. Men poenget helt igjen at du skal løse den, snu minus til pluss. Det det som den nye greia. Og så det også de som så heldige at de lever runde nummer 4 fra 88,5 og så videre. Så livet fra 0 til 29,5 år. Saturn kommer tilbake, og det så genialt laget. Alt i Guds bilde. Det helt rått. Det fantastisk. Og Roger that, altså jeg har en YouTube-kanal. Gå og se alle mine filmer. Bli opplyst gratis der. Følg fredsorganisasjonen Pilkos Vekst. Følg meg videre. Jeg der for å veilede og opplyse deg, så du skal kunne finne veien hjem til din sjel og bli lykkelig, friskt menneske som har det fantastisk inni deg.